skulle ha en... Jeg tenkte jeg skulle ha en get to know me tag, eller også da 20 fakta om meg. Jeg har hatt det før, men ikke på den kanalen her, og det er ganske mange som vet sånn basic fakta om meg, som at jeg er 16 år og heter Emilie og sånn. Men så jeg tar litt sånn generelle fakta som sikkert ikke så veldig mange vet. Ja. Jeg har aldri hatt en ordentlig kjæreste, eller jo, jeg hadde en kjæreste på barneskolen, men når jeg gikk på barneskolen så var det ikke sånn særlig seriøse greier. Nå er det kanskje litt mer sånn, fordi jeg føler at de som går på barneskolen nå er mye mer modne enn det vi var. Men i hvert fall, det var bare kleint og bare nei, jeg kan ikke kalle det for en ordentlig kjæreste. Så jeg har aldri hatt en sånn ordentlig, og vært i ordentlig forhold da. Jeg er tante til en på 11 år, som kommer hit i dag, faktisk. Jeg hater edderkopper. Det er liksom, jeg freaker helt ut. Jeg skjønner ikke at noen kan liksom... Åh, en edderkopp, oh my god, så søt. Åh, ikke drep den. Jeg hater det. Det var en dag her, det var sånn 5 edderkopper, eller det var sånn stankelbein. Jeg holdt på å dabbe, jeg klarte på å sove, liksom. Også når folk sier at vi spiser edderkopper om natta. Hallo. Ja, jeg hater i hvert fall edderkopper. Jeg må ha på meg sminke. Jeg føler meg skikkelig stygg uten sminke. Jeg føler meg skikkelig... Jeg vet ikke, ansiktet blir bare helt nakent. Og altså, selvfølgelig, jeg tar av meg sminke på kvelden, og jeg går til å spise frokost uten sminke og sånn. Men hvis jeg skal ut av døra til noen, så går jeg, tar jeg på sminke. Og jeg må ha på sminke på skolen. Det må jeg. Jeg er avhengig av mobilen. Jeg bruker den hele tiden. Det er liksom, jeg har den i hånda overalt hvor jeg går, til og med på do. Bare jeg skal ut og hente posten, noe som jeg aldri gjør. Så jeg har med mobilen meg overalt, og jeg sjekker den hele tiden. Jeg hadde sånn en app som sjekket hvor mange timer jeg var på mobilen, og det meste jeg var oppe i 12 timer. Det er liksom en, ja, 12 fuckings timer i løpet av en dag. Det er veldig mye. Og så er jeg veldig avhengig av å være sosial, som med venner og sånn. Jeg må liksom komme meg ut i helgen og sånn. Jeg klikker hvis foreldrene mine sier «Nei, du må være hjemme deg!» Sånn som i dag. Jeg skal passe på nevøen min. Og det, nei. Jeg må liksom bli tvunget til å være hjemme, fordi de synes jeg er for lite hjemme. Jeg er for mye med vennene mine. Jeg får spørsmål om jeg er persisk, eller spansk, eller noe sånt noe, men jeg har faktisk kalt tysk. Når jeg blir eldre, og får penger og alt det der, så har jeg lyst til å ta silikon. Det må se naturlig ut. Jeg tenker sånn Andrea Baden-Dyckers, fordi hun har det veldig naturlig og pen. Jeg må ha på meg parfyme, jeg må lukte godt. Fordi jeg liksom, hvis jeg går ut av døra, så bare jeg må ha på meg parfyme. Jeg elsker hettegensere. Jeg går med hettegensere hele tiden. Hvis jeg ikke gjør det, så går jeg med bare sånne topper eller t-skjorter eller noe. Men jeg har liksom... sikkert 40 hettegensere, og jeg kjøper jo en ny hettegensere hele tiden, og jeg bruker, ja, elsker å gå med gensere, eller hettegensere, collegegensere, ja, du skjønner. Jeg elsker ostepopp og Oreo. Det er liksom ostepopp og Oreo, det er liksom meg. Veldig glad sjokolade. Det er spesielt daim. Når jeg soler meg på sommeren, så får jeg sånn stygg, sånn skille her, sånn, på begge armene. Det er helt merkelig, ja, siden jeg var liten. Det er sånn sånn rett strek over armen. Som, jeg vet ikke hvorfor. Det bare er, og så er det blekere der enn der. Så det er bare sånn, ja, stygg strek. Så jeg skjønner ikke hva det er for noe. Når jeg tygger tyggis, så har jeg en veldig rar, irriterende vane. At jeg alltid legger den under leppa. Så det ser ut som jeg snuser. Så folk sier sånn der, har du begynt å snuse? Nei, jeg har ikke det, slapp av. Fordi jeg er avhengig av å legge tyggisen under leppa. Fordi en gang jeg mister litt smak, så bare legger jeg den under leppa. Og legger ikke kjærlighetsfilmer. Jeg synes det er så, bare sånn, jeg klarer liksom ikke å følge med, jeg er så kjedelig. Bortsett fra Titanic da, den liker jeg. Det er liksom den eneste kjærlighetsfilmen jeg klarer å se på. Ikke å høre på sånn der rockmusikk. Unnskyld, det er en som liker det veldig godt, men jeg klarer virkelig ikke det. Jeg blir sånn,
Jeg var så stresset, og det bare skjærer inn i hodet. Størrelsen min, den er 36, og jeg er 1,61 høy. Da jeg var liten, så hadde jeg veldig lyst til å bli vaskedame. Og jeg skjønner ikke hvor jeg fikk det fra, fordi jeg hater å vaske. Jeg vasker jo aldri hjemme. Den holder meg veldig lenge før jeg må på do. Eller hvis jeg kjenner at jeg må litt på do, så kan jeg holde meg dritlenge før jeg virkelig går på do. I løpet av en dag så går jeg kjempesjelden på do. Og det er ikke så veldig bra, tror jeg, men ja, det er en sånn dårlig egenskap. Jeg liker å ha det ryddig rundt meg, sånn jeg liker liksom når det ser ryddig ut på rommet mitt, men jeg liker ikke å rydde. Så det er veldig sjeldent jeg er veldig ryddig på rommet mitt. Nå rydda jeg fordi det skulle se pent ut i bakgrunnen på denne filmen. Men ellers så liker jeg ikke å rydde. Jeg gidder ikke å putte ting i skapet når det ligger så godt, så kan jeg legge det på gulvet. Men nå følte jeg bobla veldig fort, og egentlig at ingen egentlig likte det her, fordi det egentlig var litt dritkjedelig. Akkurat du så på videoen, så er det bare å følge meg på Instagram og nei, ikke legge meg til på Snapchat, det gidder jeg ikke. Nå ble det veldig kaldt, synes jeg. Men takk for at du så på hvertfall, så snakkes vi.